Her jobber det alle slags personer. Det som kanskje er veldig likt for alle som jobber her, er at vi står på litt. De aller fleste i hvert fall står på litt ekstra, og særlig hvis det skjer noe spesielt, så er ikke folk vonde å be for å ta et ekstra tak og jobbe litt ekstra for at vi skal få dette til å gå til. Det er jo litt få folk, så det gjør også at man må at folk kan stoppe litt når det trengs. Jeg begynte å jobbe på Bekkelaget fordi at jeg har en utdannelse innen vann og avløp. Tidligere så har jeg også renset litt jord og vært lekkasjesøker. Men så synes jeg liksom at Bekkelaget var det anlegget som var mest spennende. Og i tillegg når jeg begynte her så var det et helt nytt anlegg som skulle startes opp. Den største motivasjonen for å jobbe er vel alltid penger, men vet også at den jobben jeg gjør er veldig viktig for livet i Oslofjorden og for badevannskvaliteten for alle som bor i Oslo som bruker fjorden. Og man vet, eller man har sett bilder da, fra hvordan fjorden så ut for 50 år siden før det var noe rensing, og hvordan det er i dag, så vet man at den gjør en veldig viktig jobb. Her har vi noe som kalles diamon, som er en ny biologisk prosess som skal rense en returstrøm, altså en intern strøm på anlegget. Og hvis den prosessen blir litt i ubalanse, at vi får litt for lav pH eller for høy pH, så får vi skum, sånn som vi ser her. Jeg husker fra julaften 2000, så gikk det tett på Ristegodset, som er det stedet hvor vi tar ut all søpla egentlig. Og da måtte vi stå der og grave, og da dukket det opp et sånt stort badeordple som man brukte på stranda. I tillegg til at det dukket opp noen tenner, deler av et gebiss egentlig, som vi fant. Det absolutt verste som folk har kastet god, det er Q-tips. Fordi de har en sånn form at de veldig lett smetter gjennom våre rister, som liksom skal ta vekk søpla. Og tettere enn pumper og sånne ting i stedet litt senere i prosessen. Men i utgangspunktet så er det jo bare noen få ting man skal kaste i do, og det er tispers og papir, altså. Alt annet er søppel og kan kastes i søppelkasse. De store fordelene med å jobbe på Bekkelaget er det er ganske bra betalt, faktisk. Veldig varierte arbeidsoppgaver, få dager som er like. Mens ulempen er at innimellom så får du bæsj på hendene og det lukter vondt av deg. Selv om du kommer hjem og etter å ha dusjet så sitter lukta i. Vi jobber med bæsj, og man er veldig klar over at man jobber med bæsj. Og det gjør at man får litt sånn rart forhold til det. Særlig det som er helt i begynnelsen av prosessen, som er dopapir og sånn, er ganske ekkelt å holde på med, og da får man nesten bare prøve å ikke tenke hva det er, samtidig som man er veldig obs på hva det er i forhold til å bruke verneutstyr og sånne ting. Siden vi driver med vann og rørsystemet som er lagt opp sånn at regnvann og kloak blandes, så øker jo vannmengdene våre veldig når det regner. Og vi har en normal tilrenning til renseanlegget, sånn når det er tørt, på ca. 1400 liter i sekundet. Når det regner så kan vi komme opp i over 6000 liter i sekundet, og det er klart det gir oss nye utfordringer. Vi renser det vi klarer å rense, og i verste tilfelle så går det vi kaller overløp. Enten så tar vi da vekk søpla, vi prøver å ta vekk søpla på mye av det, men kommer det for mye vann så går det helt urenset kloakk rett i fjorden. I fremtiden så bygges det også nå et nytt anlegg her på Bekkelaget, slik at vi skal ha enda mindre overløp enn det som vi har i dag. Hvis man hadde fjernet renseanlegget i dag, og bare latt all kloakken gå rett i sjøen, så vil man kanskje ikke de første to årene, men i løpet av noen år, sett at Oslofjorden ble veldig grumsete. Det ville være det første man så, at det fikk veldig mye alger. Og i tillegg så ville man da fått mye av den søpla som kommer i doen, da.